Kan du noen av Snusmumrikken sanger? Ja, jeg kan alle sammen. Det er kjempeflotte melodier. Det er egentlig ikke lov til å spille dem på vinteren. Men jeg skal gjøre et unntak og spille min favorittmelodi, tror jeg. Jeg liker de alle veldig godt. Men nå skal jeg spille, og jeg vet ikke hva melodiene heter. De har liksom ikke noe navn. Er det noen som har noen tips til hva disse melodiene heter? Jeg skal også vise dere hvordan man spiller denne melodien. Så hvis du har en munnspill du også, så trenger du nå et 12-hull kromatisk munnspill. Jeg spiller på det her fra side L, og det er kult, for det har gjennomsiktig kjerne. Du kan se inni hva som foregår inni. Det er litt kult. Så nå begynner vi. Vi skal dele denne sangen her i tre deler, og det er noe som er litt interessant med Snusmumrikken sine sanger, er at de er litt sånn vanskelig å systematisere, og det er jo noe av det som kjennetegner Snusmumrikken litt også. Han er jo ikke en A4-type. Det er ikke melodien heller. De følger ikke vanlige regler på en måte innen musikk. Del 1. Del 2. Og nå del 3. Og sånn spiller du denne melodien av Snusmumrikken, som jeg ikke helt hva heter. Hva kaller dere denne melodien? Det var veldig interessant å høre. Jeg kan disse melodiene, men jeg er litt usikker på om de har noen navn.